denne filmen skal dere få en innføring i hva et vegetarisk kosthold innebærer, hvilke matvarer som utelates, hva du bør være oppmerksom på og få nok av, og hvorfor man eventuelt velger en slik type kost. Hvis du ikke spiser kjøtt, fisk eller skalldyr, defineres du som vegetarianer. Det er 3 hovedtyper av vegetarisk kost. Vegankost er en plantebasert kost uten noen animalske produkter eller noe som opprinnelig kommer fra dyreriket. Lakto-vegetarisk kost er plantebasert kost som inkluderer melk og meieriprodukter. Lakto-ovo-vegetarisk kost er en plantebasert kost som inkluderer melk, meieriprodukter og egg. Det er strengt talt ingen diagnoser eller sykdomstilstander som anbefaler rent vegetarisk kosthold. Individuelle plager og personlige ønsker avgjør om et slikt kosthold skal tas i bruk. Alle mennesker trenger proteiner. Proteiner trenger vi for oppbygging og vedlikehold av muskler og vev, og for å lage signalstoffer i kroppen. Noen av de viktigste kildene til protein finner vi i kjøtt, fisk, skalldyr, melk, ost og egg. Når man utelukker disse matvarene fra kosten, må man være påpasselig med å få i seg nok og riktig protein fra andre matvarer. Kjøtt og fisk inneholder fullverdig protein. Velger du et vegetarisk kosthold uten dette, må du være ekstra bevisst på hva du spiser for å ikke få for lite og for dårlig proteinkvalitet. Det er lettest hvis du inkluderer melk, egg, ost i kostholdet. Ved riktig sammensetning av matvaregruppene får kroppen tilført og nyttiggjort seg det den trenger av de forskjellige proteinene. Her ser vi kostsirkelen. Spiser du nok og variert mat i samsvar med anbefalingene om mengde og type av karbohydrat, fett og proteiner, har du et fullverdig kosthold. I en lakto-ovo-vegetarisk kost utelates kjøtt, fisk og sjømat. I denne kosten er både melk, ost, soya og egg fullverdige proteinkilder. Inkluderes disse matvarene i løpet av en dag, og kombineres de med andre vegetabilske matvarer, utnyttes proteinene optimalt. Spiser du nok og en variert lakto-ovo-vegetarisk kost, er det kun vitamin D og proteiner du må være spesielt oppmerksom på å få i deg nok av. Får du derimot i deg for lite eller for ensidig kost, kan mangeltilstander oppstå. I en lakto-vegetarisk kost utelates kjøtt, fisk, sjømat og egg. I denne kosten er melk, ost og soya fullverdige proteinkilder. Inkluderes disse matvarene i løpet av en dag, og kombineres de med andre vegetabilske matvarer, utnyttes proteinene optimalt. Spiser du nok og en variert lakto-vegetarisk kost, er det kun vitamin D og proteiner du må være spesielt oppmerksom på å få i deg nok av. Får du derimot i deg for lite eller for ensidig kost, kan mangeltilstander oppstå. I en vegankost utelates kjøtt, fisk, sjømat, egg, melk og meieriprodukter. Når så mange matvaregrupper utelates, er det lett å få mangler på vitaminer og mineraler. Særlig B-vitaminer, vitamin D, jod, kalsium, sink, selen og jern kan det bli for lite av. Det anbefales derfor å supplere med kosttilskudd eller berikede matvarer. I en vegan kost er det da kun soya som inneholder fullverdig protein. De andre vegetabilske matvarene må kombineres på riktig måte for å oppnå fullverdig proteinkvalitet. Dette kan vi gjøre ved å dele de opp i 3 grupper. Spiser du nok og variert fra disse matvaregruppene, får du i deg nok og fullverdig protein. På den måten kan kroppen nyttiggjøre seg alt proteinet og danne det den trenger. For å oppnå en god proteinkvalitet i måltidet, er den beste sammensetningen å kombinere korn, ris, mais eller hirse med bønner, linser og erter. Man kan også kombinere nøtter, mandler eller sesamfrø med bønner, linser eller erter, eller kombinere det med korn, ris, hirse eller mais. Et eksempel kan være å kombinere ris med bønner og linser, for eksempel i en risotto, eller å kombinere korn, nøtter og sojamelk, eller å kombinere mais og bønner i en salat. Man kan også lage et middagsmåltid med korn, erter og ris, ved å for eksempel lage firkornkaker med ertestuing og ris til.